Henrik spiller Ratchet & Clank! Hallo folkens, Henrik her, og velkommen til episode 2 av Henrik spiller Ratchet & Clank. Så nå skal vi fortsette der vi slapp. Vi skal altså da gå ned her og ta den største delen av banen. Skal vi se, sånn, da var vi nede her. Ved hjelp av den fancy flyvende heis-plattform-tingen. Skal vi se... vi kan bruke kartet for å se oss rundt omkring her. Det tror ikke jeg viste i forrige episode, men det kan vi. Vi skal komme oss bort dertil. Så vi er nesten ved der vi skal, men vi må gå hele veien rundt. Så la oss bare sette i gang, skal vi se. Hvorfor gjør jeg sånn? Jeg kan bare bryte flamme på den. Forresten, en ting som er viktig å nevne. Det er at nå spiller jeg jo episode 2, men jeg har allerede spilt inn episode 3. Da lurer jeg sikkert på, Henrik, hva i alle går det an? Hvordan kan du spille inn en senere del av spillet før du spiller inn en tidligere del? Og saken er den at jeg spilte inn episode 2, og så spilte jeg inn episode 3. Men så viste det seg, etter at jeg hadde spilt inn episode 3, at videoen fra episode 2 ikke fungerte ordentlig. Jeg fikk ikke startet den, og jeg fikk heller ikke redigert den eller noen ting. Jeg har rett og slett ikke footage fra denne episoden som dere ser nå. Så derfor måtte jeg nå spille inn denne på nytt. I episode 3... det visste jeg. Det er liksom det jeg har gjort de siste minuttene nå. Men i hvert fall så i episode 3, altså den neste episoden, så vil det være... Altså jeg vil snakke akkurat som om jeg ikke vet at jeg allerede... Nei, at episode 2 måtte spilles inn på nytt. Men episode 4, når den kommer ut, da kommer vi til å være back on track med at jeg vet at jeg har spilt inn episode 2 to ganger og sånne ting. Sånn må det nesten bli. Så nå måtte jeg lage helt nye save og spille gjennom første banen og sånn. Bare for å kunne få lage en video av denne delen her på nytt. Så det var litt stress, men nå er jeg tilbake her. Så nå bare fortsetter vi her, rett og slett. Som er ganske enkelt, egentlig. Det er bare å kjøre på, lukke opp bolter, og ta ut disse fintene og sånn. Skal vi se. Sånn. Så nå skal vi etterpå over broen her, sånn at vi kommer over til andre siden, og da skal vi gå over tilbake mot begynnelsen igjen, bare at vi vil være på andre siden heller. Så er det en liten mini-cutscene. Oi. Så vi ødelegger broen, det er ikke bra. Det blir så mye vanskeligere å komme seg over. Neida, det blir jo ikke det. Jeg kan bare gå zigzags. Zigzag, ikke zigzags. Men ja. Sånn. Nå kjører vi på. Jeg mener at det skal være en sånn liten sånn hemmelig ting her. Skal vi se... Ja, her. Sånn. Her var det litt ekstra bolter og sånn. Masse bolter som bare ligger strødd utover bakken her. Forresten... Jeg vet ikke om dere ser den lille antennen der borte. Det glemte jeg å vise når jeg først var der borte. Det er en sånn liten greie som vi kan bruke til noen greier senere, men vi kan jo ikke det før senere, og jeg har ikke tenkt å spoile hva det kan brukes til. Men vi kan i hvert fall komme tilbake senere hvis vi vil bruke den tingen, selv om det ikke burde være noe poeng egentlig å komme tilbake. Eller det er kanskje det på en måte, på grunn av at det er noen sånne hemmelige kulebolter og sånne rett omkring, som vi ikke kan komme til nå. Men som vi kan senere spille, når vi har fått tak i diverse gadgets og sånn. Skal vi se... Det er mulig at noen ting jeg sier nå vil jeg repetere i episode 3, på grunn av at jeg originalt ikke sa det i den... Altså, jeg ikke sa det i den originale episode 2. Derfor sier jeg de tingene i episode 3. Og nå når jeg spiller en episode 2 på nytt, så har jeg nå funnet ut at de tingene bør kanskje si. Men det er mulig at noen ting blir repetert i episode 3 av det jeg sier nå i episode 2. Men det får vi nesten bare se litt an på når de...
Men ja, så hvis ting føles litt sånn rart i forhold til episode 2 og episode 3, liksom at i episode 3 så vet jeg ikke at episode 2 ble en failure. Don't hurt me, don't hurt me. What are you? Mercenaries? Torturers? Assassins? I'll tell you anything. Here, take my infobot. It's all I've got left. Sir, we're not assassins. Hold on. Let's see what he's got. Infobot! Oh yeah. Has this ever happened to you? Ja, det skjer sånn hele tiden. Hi, I'm Captain Quark. And believe me, there's nothing worse than staring down a Blargian snaggle beast from the inside and knowing your equipment isn't functioning properly. That's why I come to Al's Robo Shack for all my electronic needs. Al has been the exclusive repair shop for my super electro gadgets since I was knee-high to a sand mouse. If Al can't fix it, it's not broke. Right, Al? Yeah. You said it, pal. So if you're fighting crime, or just fighting grime, come to Al's Robo Shack in Metropolis for all your robotic repairs. Al's Robo Shack, it's Quarktastic! Quarktastic, faktisk. Do you know what this means? Yeah, Captain Quark is really sold out. No, it means Captain Quark is on Metropolis. We could tell him about this invasion. If we had a ship. What? A ship? What? You're not going to torture me? Well, as planetary chairman, I could arrange for you to borrow our courier ship. Yippee! Cool. You can count on us, sir. Right. Yippee. Thank you, your chairman shipliness. Now that you have coordinates to two new planets, you can use your ship. Press the select button to bring up the map. Your ship is marked with a star. Yeah. Så kan vi se på kartet at den stjerne der er noe sånn. Det er på grunn av at det er der skipet vårt er, rett og slett. Det er ganske kult, vent, sånn. Jeg planer alltid L1 og RN-knappene i dette spillet. Jeg tror det er på grunn av at i de senere spillene så er litt av kontrollene endret. Og litt sånn, så ting er litt sånn annerledes med kontrollene senere. Men ja. Senere så kan du gå mens du ser sånn som dette. Du vil ikke se helt sånn som dette, du vil se sånn rett over skulderen til Ratchet, men du kan i hvert fall gå mens du gjør det. Så det er ganske sweet. Ja, også senere når du gjør sånn som dette, så trenger du ikke å stoppe opp og sånn. Men det er i senere spill at det blir sånn, da. Men vi skal spille de spillene også, men kanskje ikke helt med en gang. Jeg kommer nok til å ta en pause med Ratchet & Clank-spillene. Kommer ikke til å spille alle rett etter hverandre. Så jeg makset ut, og vent, der, sånn. Ok, men da drar vi videre til neste planet i det fancy skipet vi har fått oss. Det er jo mer fancy enn det første skipet vi hadde. Så jeg får bare håpe at vi ikke krasjer denne gangen nå i dag. Det hadde jo vært litt dumt. Skal vi se, Outpost X-11 Aridia og Metropolis Curven. Oh shit, bare vent litt, folkens. Og da var jeg tilbake. Sorry at det ble lite kutt i videoen der. Men det er faren min ringte. Så måtte jeg bare ta den telefonen. Skal vi se. Sånn. Eller jeg har jo ikke headsetet ordentlig på meg engang. Skal vi se det sånn. Så, ok, men ja. Vi kan dra til disse to forskjellige stedene. Det er altså Outpost X-11 og Metropolis på planetene Aridia og Curven. Eller Curvan, jeg vet ikke hvordan man skal uttale det. Men jeg tenker vi drar dertil først, spesielt siden jeg allerede spilte inn episode 3, og da dro vi dertil. Så selvfølgelig skal vi da dra hertil, nå i episode 2. Ellers så blir episode 3 meningsløs. Så jeg måtte bare ta meg litt urge-intens der. Ha, det er så intenst. Ok, ærlighet, nå er jeg skikkelig giret. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg er det. Planet Aridia. Dette er en form for sandplanet. Der det er sand og kviksand og alt mulig. Så det er litt sånn stilig. Så ja, vi har to ting vi skal gjøre her. Ja.
Helpdesken er kanskje litt sånn overflødig å ha i denne playthroughen egentlig, siden jeg forklarer jo alle tingene hun forklarer og sånn. Jeg har jo allerede forklart dette med quick select. Men ja, det er koselig å ha helpdesken her. Skal vi se. Ja, så her har vi den ene tingen vi skal gjøre, finne Skid McMarks, der var han. It's him, Skid McMarks. That man from the Infobot. In the flesh, little dude. You guys get a load of that epic space battle I was in? We saw you screaming for help. That was like a war cry. My agent and I got ambushed on the way to hoverboard practice. Did he survive the crash, sir? He's okay, but I've had a little trouble getting back to my ship due to my sprained ankle. Oh, come on. If you can take out all the sand sharks, I just might have a spare hoverboard for you. We'd love to help you, Mr. McMarks, but Ratchet and I need to find Captain... Shh. One of your boards? I've always wanted a decent hoverboard. Well, all right. You just keep that foot elevated. Okay. Destroy the sand sharks. Så nå skal vi rett og slett bare drepe alle sand sharksene, som jeg skal forklare hva jeg er etterpå. For at dermed han kan komme seg til skipet sitt, og i bitte så får vi en hoverboard. Så det blir jo ganske kult. Og sand sharks, de er rett og slett haier som i stedet for å være nede i vannet, så er de nede i sand. Som du kan se her. Så det er ganske artig. Skal vi se, og sånn ser de ut. Så de er rett og slett røde haier med bein som graver rundt nede i sanden og sånn. Det er ganske artig, synes jeg. Og den der gule og grønne merkelige tingen der, den produserer flere sand sharks, så de må også passe på å ta ut ganske fort. For de produserer flere. Og her er en gullbolt vi ikke kan komme til fra denne veien, men vi kan komme til den fra en annen vei. Skal vi se. Jeg må bare ta ut disse her da. Der, dette er null stress. Jeg husker første gangen jeg spilte dette spillet, da stresset jeg egentlig litt med dette lille missionet her. Men ikke noe lenger. I alle fall, hvis du ser her, så er det en sånn liten sprekk her, som viser at det er noe bak her. Men der kan vi komme inn med en eksplosiv, som for eksempel de der bombene fra bombehansken. Så hvor kommer vi da? Jo, da kommer vi til gullbolten, vet du, den vi så i sted. Det er så flott. Sånn. Jeg kommer ikke til å samle alle gullboltene i dette spillet, det kan jeg bare si med en gang. Jeg vet ikke hvor alle er en gang heller. Jeg kommer egentlig bare til å gå for de som er lett å bare plukke opp med seg på veien og sånn. Jeg kommer ikke til å reise rundt på planetet jeg har vært før og sånn bare for å plukke opp gullbolter. Det kommer jeg ikke til å ta meg tid til. Ikke denne playthroughen. Det er sånn som jeg kan heller gjøre alene. Det kan bli litt kjedelig for dere å se. Så sånn. Bare ta litt money. Must be funny. In a rich man's world. Så vi kan bare... Nei, vi kan ikke bare slå. Sånn. Flott. Så der er sand sharks. Og der kan dere se skipet til Skid McMarks. Se. Nei, hvorfor alle tror at jeg kan bare slå han? Jeg er helt idiot. Sånn. Så nå, ja, dere kan se nede på skjermen forresten at det er 30 sand sharks igjen, og 3 sånne greier som produserer sand sharks. Så vi er snart ferdig. Skal vi se. Sånn. Der. 19 sand sharks, 2 sånne greier igjen. Jeg vet ikke hva de der greiene kalles. Skal vi se. Ja, den har jeg lyst til å plukke opp. Sånn. Og da er det bare her det er igjen. Skal vi se. Jeg har ikke lyst til å ta ut alle sand sharksene igjen nå. På grunn av at med en gang jeg har tatt alle, så kommer det en cutscene. Og jeg har lyst til å plukke opp alle boltene jeg kan her, før cutscene. Sånn. Så jeg... Kom opp igjen. Yes. Sånn. To igjen. Så dette er ikke noe stress, det er bare... Løpe rundt og være kul.
nothing more to it, liksom. Det er sånn. Det er trofeen. Here, man. Catch. A brand new Z3000. You can't even buy these. Well, I gotta bail. Catch you dudes at the hoverboard races. Yeah. You've just acquired a Galaxy Z3000 hoverboard. Use your new hoverboard at the racetrack in Blackwater City on Fast Railway. Ja, så nå har vi fått en hoverboard, så hvis vi noen gang drar til Blackwater City på planeten Rigel, så kan vi være med i et sånt race der. Her er en ny type kasse forresten. Det er mulig vi allerede har satt den i spillet, men jeg har ikke snakket om den før nå. En sånn eksplosiv kasse. Når du kommer an igjen, så begynner den å tikke ned til detonasjon. Eller detonering. Jeg vet ikke om detonasjon er et ord. Men det er mulig at det er det. Skal vi se. Da er vi nede med skip igjen. Spillet liker ofte at du begynner et sted, og så har du flere veier du kan gå. Der du til slutt ender opp med begynnelsen igjen. Enten med skipet eller et sted i nærheten av skipet. For du så kan gå en annen vei. Så er det liksom forskjellige missions på de forskjellige stedene du kan gå. Sånn er ofte Ratchet & Clank-spillene. Det er mye det de går i. Se. Sånn. Oi, oi. Oi, shit. Han er bare skummel. Skal vi se. Sånn. Ja. Nå er det... Vent. Jeg tror jeg skal alle vise det etter at jeg har tatt ut disse bindene. Skal vi se. Jeg tenkte å vise her en liten greie som er det. Sånn. Det var vel det fint der? Ja, det var det. Ok. Jeg vil bare ha disse boltene. Sånn. Ok, der skal jeg vise det jeg hadde tenkt å vise. For greien er den at kvikksand, den dør du når du detter ned i. Men etter at du har dotter ned i, så har du en bittelig tid på å hoppe opp igjen før du blir støkk ned der. Du kan hoppe opp flere ganger, men... Hvis du detter ned i tre gangen på rad uten å ha vært på land først, så drukner du. Oi, shit. Så ja. Du må bare spenne med runding-knappen med en gang du detter ned i der, så du går opp så fort som mulig. Skal vi se. Sånn. Skal vi se. Yes. Goody. Skal vi se. Sånn. Ja, de der eksplosive kassene, de sprenger med en gang noen form for våpen eller noe skadelig i det hele tatt treffer de. Mens hvis du bare kommer an i de, så begynner den å tikke ned til detonering. Skal vi se, og her... You will need a Gadgetron swingshot to traverse this area. Our records indicate that the swingshot is not available on this planet. Her må vi ha en gadget som kalles for swingshotten. Men den kan vi ikke få her, det må vi få på en annen bane, som helpdesken ser så fint og flott. Så ja, her må vi komme tilbake en annen gang for å gjøre den ting vi skal gjøre der. Skal vi se. Oi, shit! Den der produksjonsbånd-ting. Hva det kalles? Nei, det er vel ikke produksjonsbånd. Det tror jeg er navnet. Jeg vet at det engelske ordet for det er assembly line. Produksjonslinje? Nei, noe sånt. Jeg tror det er noe i den duren. Men jeg vet ikke. Skal vi se. Her har vi en fancy heis. Med masse fancy sånn lys og energistråler i luften og sånn. Vet du ikke hvorfor, men det er sånn. Skal vi se. Hvis dere lurer på hva det er vi gjør akkurat her og nå, egentlig. For jeg har vel ikke sagt hva vi skal nå. Vi skal i tillegg til å finne Skid, som vi nå klarte å finne i sted. Så skal vi i tillegg finne agenten hans. For han er savnet. Av en eller annen grunn så er de på to forskjellige steder, jeg vet ikke hvorfor. Men ja, skal vi se. Sånn. Så kan vi vel gå ned her også. Oh, shit. Der stod jeg litt på den plassen når den eksploderte. Det er ikke bra. Så,
Ei, søren. Ja, forresten, nå har vi jo bare to liv igjen, som dere ser helt øverst. Når vi har ett liv igjen, så vil Ratchet ikke se ut som han gjør ellers. Da vil han heller se ut som han er mer sånn sliten og sånn. Sånn det er. Forresten, jeg viste vel det i den originale episoden, episode 2, men jeg tror ikke jeg viste den i denne versjonen, episode 2. Hvis vi ser på Ratchet nå, sant? Nå ser han sånn ut, sant? Hvis jeg nå tar frem dette våpenet, ser han helt like ut, bare at han holder våpenet. Sant? Men hvis jeg nå, i stedet for å ta frem den, så får han en sånn spesielt smil på munnen når han tar frem dette våpenet. Det gjør han hver gang han tar frem et våpen som krever at du holder den med begge hendene. Av en eller annen grunn. Det er litt sånn rart, men det er sånn det er, skal vi se. Jeg liker det i hvert fall. Det er stilig at de legger inn sånne detaljer. Jeg synes det her spillet er veldig gøy. Så no signal whatsoever. This downtime is killing me. Do you need medical attention, sir? Don't be so literal, son. The problem is I'm stranded on this backwater planet and my star client is nowhere to be found. Hey, we saw you on that info bot. You're Skid's agent. Was Skid's agent. Haven't seen him since our ship crashed. And an agent without a client is like a flea without a dog. Say, you look like an athletic kid. If you can bring back the championship prize from the hoverboard races in Blackwater City, I'll make you my next star. We have no time for trivial matters, sir. I could be the next Skid McMarks. Oh, yeah. Så hvis vi faktisk drar til Blackwater City på planeten Rigel, så kan vi være med på hoverboard-racet. Og hvis vi da vinner, så kan vi bringe tilbake premien til han her agenten. Og da blir det saker og ting, skjønner du. Da kan vi bli kjent og berømt og alt mulig. Men ja. Her så er det en sånn ting igjen som jeg snakket om i tidligere i denne episoden. Men jeg har ikke tenkt å si hva en sånn kan brukes til. If you want to impress this agent, you'll have to win a hoverboard race. The nearest hoverboard race is in Blackwater City on planet Rogan. Ja. Skal vi se. Sånn. Da tror jeg vi kanskje avslutter episoden her, folkens. Så får vi heller fortsette i neste episode. Episode 3. Så ja, da snakkes vi, folkens. Ha en fin dag, folkens. Ha det bra. Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.